I Nicole Eisenman sitt maleri Beasley Street fra 2007 så ser vi da et myldrende gateliv. Og maleriet kan minne litt om renessansekunstneren Peter Bruegel sine malerier. Eisenman maler ofte med flere forskjellige stiler og gjerne i ett og samme maleri, sånn som her. Vi kan for eksempel se denne lille gutten som står med hatten sin og tigger, som er ganske utmalt og relativt naturtro. Rett ved siden av så har vi disse mumiene som nesten ser ut som tegneseriefigurer. Og på denne siden har vi noen mer ekspresjonistisk lignende karakterer med tjukke lag med maling og sterke farger. Men hvis man tar seg tid til å studere karakterene i maleriet, så ser vi at det som skildres her, det er et bybilde fylt med elendighet og fattigdom. Vi ser da drukken bolter og slåsskjemper. Vi ser da tiggeren og en rotte. Vi ser prostituerte. Og vi ser denne karakteren med nærmeste dødsklør som står helt i front av bildet. Tittelen på verket, Beasley Street, er inspirert av en låt av punkpoeten John Cooper Clarke. Han laget altså en sang om en by, Salford, i England på 1980-tallet og beskrev da fattigdom og elendighet. Det finnes også referanser i dette verket til Dickens. Og vi kan for eksempel tenke på Oliver Twist, men i tillegg til det så kan man ta en liten titt på denne strikkende kvinnen i trappen. I A Tale of Two Cities av Dickens så får man da høre om Madame Defarge som strikker inn, eller i strikketøyet sitt, broderer inn navnene på motstandere av revolusjonen. Og tar med en skikkelig nær titt på dette verket her, så kan man finne navnene til daværende president George W. Bush, i tillegg til den tidligere borgermesteren i New York City, Rudy Giuliani. På samme måte som Dickens, så bruker Nicole Eisenman både satire og et samfunnskritisk blikk for å belyse skjevheter i samfunnet.